Velkommen til Marienlyst stadion. Vi i gang med en studiosending før... Hva det der for noe? Magne, nå har du snakket i alle år. Nå det på tide med noe nytt. Så jeg sier bare, kjør Vignett. Det en ære for meg å ønske velkommen til første sending av Studio Salve. Jeg får dessverre ikke bidratt så mye på banen i år, og da det utrolig gøy for meg å kunne bidra på andre måter. Dette kommer til å være et fast program. Vi skal kjøre før hjemmekamper, og her skal vi ha ulike gjester, vi skal ha ulike innslag. Og i den forbindelse så setter vi pris på innspill i forhold til disse innslagene. Gjerne kommenter det i kommentarfeltet her, eller send en mail til godse@godse.no. Og så ser vi på de, og så ser vi hvordan det blir litt fremover. Og i dagens sending så har vi fått med oss to gjester. Første gjesten Håkon Wibelund. Vi følte han litt før Kristiansund-kampen og så hvilke forberedelser de gjorde inn mot den. So 10 versus 0, you have the detailed work, and then you have coach again. The way I'm controlling and training. Should we look, start to have a look at the Kobe Cup? So 5 meters, Diop is the man to go for. You slow on Diop, consequently. Yeah. Because you will have passes to Fred in this space. Highlights already today, the pass up to the striker. I think that could be something already making them, not telling them why, but this is what we want. You agree that we just give them some details about this is what we do? Yeah. Hvis han har fått dratt han enda litt mer ut, sånn hvis han møter der, at han vil være med, han vil oppe og komme på han, denne fastningen, og så kommer den bevegelsen i ryggen. Is it way too easy for them to play that pass, over distance, into feet, coming short, coming back this side of this line, we just close it and try and counter. If there's nobody going in behind here, shouldn't that be from left winger? Yeah, I think because if you have, I'm thinking the same. Otherwise, it's too predictable. I'm thinking like this and this. The point today, the training today needs to be tough. So we need to do, so that's why this picture is the most important in terms of getting the track. They need to feel that. They need second ball, they need to put pressure, they need to be counter game in a smaller, like this. Hvis vi begynner med den da, for det hvis vi bare, jeg tenker bare ikke for det. Ja. Ja, det jeg tenker først nå, det en stopper som fri. Ja. Som kommer oppover, og muligheten til å nå spissen vår. Hvis du spiller. Så får vi det bildet her stopp. Der ser vi jo linken til Fred. Det kan være en bra måte å ta det inn her. Så det to måter å bryte den der på. Det ene jo å bruke Fred i senter. Hvis de åpner senter, og det andre å bruke back. This structure, now he could reach him, so he can threaten in here. Ball side winger can threaten here. You two stay in this position, so you can be goal on the second ball. Hide on the ball side here, don't go before Fred has control of the ball, because then you're coming into this space. If you go now too early and he breaks, then trouble in behind. Da det duka for første gjesten her i Studio Salve. Det vår hovedtrener, Håkon Wibelund. Velkommen. Takk skal du ha. Kan ikke du, vi må snakke litt om oppkjøringen, litt om de første kampene som har vært, litt om kampen i morgen. Kan ikke du fortelle litt om hvordan du har opplevd sesongstarten til nå? Nei, i sesongstarten har jeg opplevd veldig bra, hvis vi skal sammenligne spesielt med oppkjøringen inn til sesongstarten. Så vi har jo vært spente hele gjengen, men opplever jo kampen mot Lillestrøm meget bra. Lagets mentalitet, som jeg har jobbet masse med, er på plass fra første sekund, og
det å vise oss modige I presset, det å videreutvikle det som vi jobbet godt med I fjor, treffe på kampplan der, vinne ballen høyt og ta Lillestrøm, gleder og samtidig en offensiv fotballen. Jeg tror vel vi ender opp med 9 målsjanser på hjemmebane og 3 imot, så den vi veldig fornøyd med. Vi veldig fornøyd med treningsuka inn mot KBK-kampen nå, og også samme mentalitet som vises der, og vi klarer igjen å få satt et godt pressespill mot en motstander som gjør det litt annerledes, og vi klarer også der å spille en offensiv leken fotball. Så veldig godt fornøyd med prestasjonene og prosessen inn mot de to kampene. Ja, veldig enig. Vi så jo litt på et klipp før her, hvordan dere forberedte dere inn mot den kampen, og jeg synes også det var en ekstremt god kamp. Jeg føler vi er det ledende laget, vi skaper høyvis med kornere, altså det hadde vært oss som hadde fortjent å vinne kampen, og så kan du si at det litt sånn typisk mot Kristiansund borte, så vinner de gjerne 1-0 på en korner. Men sånn det, dere jobber godt, og hva vil du si liksom har vært de viktigste prioriteringene dere har gjort nå inn mot disse kampene? Nei, altså vi har jo et verdigrunnlag nå I Strømsgodset som går på dette å være modig, det å være ekte og det å være samlende. Og konseptet tar jo vi med oss ut på banen, og det en samlende gjeng som både vet hvordan de skal spille fotball, som tåler medgang, som tåler motgang. At vi har en modig spillestil som gjør at vi skal opp og vise oss, vi skal være offensive og gjerne litt bøllete I måten å framstå på. Og at dette opplevet det et spill som man ønsker å identifisere seg med, så inni det ligger det jo veldig mye detaljer, både hvordan få fram den styrken I spillet, men også forberedelse, hva gjør motstanderne, de gjør det forskjellige typer ting, der vi ser Lillestrøm spille kort ut bakfra fra 5 meter, og vi kan sette presset der kontra KBK som ønsker å flytte ballen lenger opp fra 5 meter og krige på annet ballspill. Så det jo å finne DNA til motstanderen, og så se hvordan vi klarer å få vårt DNA til å rett og slett nekte dem sitt DNA og få fram vårt på en best mulig måte. Ja, og nå møter man kanskje et helt nytt lag igjen I morgen i Tromsø, som enda mer spillende stil. Da. Uten å avsløre alt for mye, kan du ikke si litt om de? Ja, du har helt rett. Det er både en helt annen type stil, men også en helt annen type formasjon. Så jeg må si vi gleder oss veldig til den kampen der. Det er en veldig morsom taktisk kamp som gjør at treffer vi på det vi skal være gode på, så tror jeg vi skal bli ekstremt vanskelig å spille mot. Men så vet vi også at hvis Tromsø klarer å bryte ned det vi ønsker, så det et godt fotballag som ønsker å spille langs bakken, ønsker å sette opp kombinasjonsspill, så vi er nødt til å være rå der. Ja, jeg gleder meg voldsomt til den kampen I morgen, altså. Men nå har det seg sånn at vi endelig, det første gang I historien da, at vi har to hovedtrenere som stiller likt. Kan ikke du fortelle litt om dynamikken der imellom, og hvordan dere fordeler arbeidsoppgaven? Ja, det er som jeg har vært inne på tidligere intervjuer, det jo Bjørn Petter først og fremst som hentet meg til Strømsgodset, så vi har et veldig sterkt bånd og en stor respekt for hverandre, så vi har ikke satt oss ned I detalj og planlagt at det mitt område, det ditt område, rett og slett fordi at kjemien og dynamikken også mellom veldig god. Men det også viktig å ha noen som tar beslutningene når beslutningene må tas og presentere dem, og det har vi jo blitt enige om at den det jo jeg som står for. Så, men det jo også å si at det jo et veldig bra team I Strømsgodset med veldig mye kompetente og flinke mennesker, så vi utnytter jo hver eneste ressurs i teamet vårt, men at til syvende og sist så det jeg som fronter beslutningene, men at det et vi bak det vi opptatt av, både jeg og Bjørn Petter. Ja, sånn sett fra mitt ståsted så funker det veldig bra, synes jeg. Og så har vi jo fått inn en ny spiss, Fred Friday, vært ekstremt god I de to første kampene. Nå skal vi se på noen av involveringene hans inn mot Kristiansund. We'll be right back.
der så vi altså noen av involveringene til Fred mot Kristiansund. Vi vet jo alle hva han gjorde mot Lillestrøm, lagde straffe, skåret et helt fantastisk mål, men du ser jo også på noen av disse klippene her at det er ekstreme kvaliteter, det er jo noen ekstreme ferdigheter vi har fått inn i laget. Ja, det er det absolutt, og det som gleder meg i tillegg til ferdighetene, det er jo at en spiss på Strømskotse, det er type, skal være typete. Og vi har jo, hadde jo en i fjor, det er jo type. Og vi har Fred nå, vi har en historie i klubben for at spissen, det skal være type. Og det der synes jeg vi da har nå, en ny spiss med høy typefaktor. Ja, det er klasse, og mye av det han gjør er jo, altså det er jo internasjonalt snitt over det, og jeg føler også han kommer seg i pressspillet, men mye av det vi kan bruke han som, det er jo dette oppspillspunktet da, altså det er jo nesten umulig å ta ballen fra. Ja, veldig, veldig vanskelig. Han er så sterk i kroppen og i tillegg flink til å kunne rettevende seg og utfordre i tillegg, noe som er en ganske sjelden vare å ha en kombinasjon av de to ferdighetene, så det betyr mye for oss når vi er nødt til å forsvare oss litt lavere i banen og klarere og ha en som klarer å binde ballen så sterkt der oppe, som gjør at vi får flytte laget etter og angripe dem på deres halvdel. Ja, han har jo nesten vært et angrep alene i disse to kampene, og vi skal gå litt nærmere inn på noen av involveringene sine her. Så hvis vi ser for eksempel denne her, så får han jo helt alene, mann i rygg, vender av, begynner å sette fart med tre stykker, og ender jo opp egentlig med litt klabb og babb, men vi ender jo opp med en stor sjanse egentlig. Altså. Ja, og hvis du går helt tilbake der, så er det jo når vi, der jeg klarerer her, så er jo forskjellen på å kunne ta inn ballen, og få KBK til å løpe hjem, og vi flytter etter å få en sjanse, så stor, i stedet for å tape ballen, misten der sånn, og KBK kan kjøre angrep, og vi fortsatt blir liggende lavt i banen. Så det er en ekstrem god ferdighet å ha som vi trenger. Ja, for denne situasjonen, altså denne posisjonen han står i nå, er jo liksom den, altså det er jo her du definerer om det er, du har en god spiss eller ikke. Mister man ball der, så får man angrep på angrep på angrep. Ja. Enten holde i ball, få et frispark, eller enda bedre gjøre det som man gjør her da, og bare vende den av og sette fart. Ja, det kler oss fint det også, så jeg er enig. Så er det jo deilig å se når både Johan og Tobias og Hallo bare sprinter i angrep alle sammen der. Ja. Og får overtal, og så litt bedre touch av Haldor der, sånn, så kunne sjansen blitt enda større, men igjen, det ender jo med en sjanse på bakgrunn av at vi da Fred klarer å binde opp den ballen, og så mye folk på en gang. Og vi har jo en litt lignende situasjon her også, hvis du følger med, så kan du kommentere litt underveis. Ja, det her er jo den situasjonen der, med en mann prøver å dra inn shortsen i tillegg, for å så løpe fra, og så er jo det også å klare å slippe den på rett tidspunkt, og så bevegelsen hans etterpå, så er det ikke noe tvil om hva han tenker, han vil inn i boksen for å score. Der prøver vi å kle han, ja. Og så ball til HV, og så er beløpet hans rett inn i boks for å kunne angripe rommet bak femmeren, hvis vi hadde slått tidlig. Og der er han jo på plass mellom stengene i tillegg. Ja, og her er det jo nesten han som skaper denne store sjansen for oss, med å, altså, ha nesten tre mann rundt seg, og som du sier, han prøver å dra av shortsen og alt, men han er altså så stor og sterk at det er nesten umulig å ta ballen fra han. Ja. Så går vi litt videre her. Vi har et siste klipp vi skal gå litt mer inn på. Kan du kommentere litt underveis? Ja, dette her, stopperen. Dette her var jo et viktig punkt i forhold til vår kampplan, og det er jo anballspill. Her ser vi jo, som vi snakket om, Salva, at KBK ønsker jo ikke å stette i gang så mye bakfra, så det blir en langball. Og hvor ballen da havner ned i et... Vi ønsker jo spissen vår til å ligge i det rommet for å fange ballen. Og her også er det jo forskjell på, klarer vi der å gjøre noe konstruktivt med ballen, sånn at vi kan angripe og se på kroppsposisjonen til alle strømskottspillere. Vi er fremover, så den aksjonen her er så viktig, og vi får trøkt dem langt ned på egen halvdel, og ender jo med et skudd som har potensial til å kunne gå i mål. Ja, og hvis man ser litt, skal vi se her. Her har vi to spillere i duell. Vi har Johan som da vinner andre ballen. Yes. Vi har Fred som da plukker opp nedfallsfrykten, og som bare setter fart, og du ser alle spillere bare... Det er ett mål for øyet, og det er fremover. Yes, og det er det som skal kjennetegne Strømskotset. Det er jo sånn type fotball, det liker vi godt. Håkon Wibelund, tusen takk for at du tok deg tida. Første gjest i Studio Salvesen. Kjapt, hvordan føltes det? Nei, det føltes helt nydelig. Du gjør en kjempegod jobb.
Nei, takk for det. Det er gøy å kunne bidra noen steder når man ikke kan bidra på banen. Nå skal vi litt videre I programmet. Det kommer inn en ny gjest, og vi skal snakke litt om at Strømsgodset støtter FN sin bærekraftsmål. Før hver hjemmekamp så kommer vi ta fokus på ett av disse målene. Og I kampen mot Tromsø så det bærekraftsmål nummer 3, som handler om god helse og livskvalitet. Under dette målet så har vi da gatelaget, som I år fyller 5 år. Og I den forbindelse så skal vi vise en liten film. Se på dette her. Jeg synes det kjempefint at vi har sånne mennesker som prøver å hjelpe til. Det å stå på morgenen og vite at det kan bety noe, det gjør noe med meg selv også, da. Ingen mennesker like. Vi liksom så mange forskjellige da, som med å bygge hverandre opp, ikke ned. Det trenger vi stort sett alle mann. Strømsgodset gatelag det rett og slett et tilbud for de som sliter med både rus og psykiske lidelser. Vårt mål jo å skape et bedre liv med flere dager uten rus. Og det gjør vi ved å skape fotballaktivitet 2-3 ganger I uka. Få seg en kaffekopp, få seg kanskje litt frokost, og så det rett ut på felt. Og sånn bygger vi rusfri timer. Hvem jeg det vanskelig å si. Egentlig nei. Rusen har jo følt meg fra jeg ble far da, I 20-årsalderen. Sånn som jeg levde da, det var å jobbe, få inn de pengene, og så var det å ruse det bort. Og da ble jeg bare borte. Jeg jo en gutt fra Lierskauen, som valgte litt feil veier å gå fra ungdomstida og et stykke fremover. Det veldig ofte man inngår en avtale, og så dukker man ikke opp. Så mange avtaler. Hvis du tar mora mi og ungene mine, ikke sant? Dem vet jeg hadde det tøft. Og det vel det mest såre, og det pluss at jeg hadde en sønn da, som spilte jo på Strømsgodset her, ikke sant? Det plaga meg forferdelig at jeg ikke var til stede. De her jo opptatt av kalle trygge og gode rammer da. Et nettverk rundt har jo ikke de hatt så mye av I sitt liv. Jeg tenkte mange ganger da at hvorfor I helvete skal jeg leve? Hva vitsen med det her? Og da kommer tanken om at ja, det ikke noe vits I. Vår målgruppe står så langt unna samfunnet og ofte også arbeidslivet som det kommer. Så kan du tenke deg da hva som skjer I det øyeblikket du blir invitert inn på stadion her. Det skjer noe magisk her oppe da, som virkelig kan få snudd livet da. 2016 datt jeg borti, sånn helt tilfeldig egentlig, gatelaget. Fikk tilbud for 5 år siden å være med på gatelaget som spiller. Plutselig får du på deg drakta, så plutselig står du I sentrum av det som betyr noe I byen. Da kan du ikke bli mer innenfor. Det glede, det følelser, gatelaget for meg, det større enn meg selv da. De ser oss og prøver å forstå oss, og det synes jeg de lykkes veldig bra med. Det å høre historien og hva de deler og prøve å motivere dem til å virkelig ta nye steg I livet, det synes jeg helt fantastisk da, at vi I Strømsgodset har den muligheten til å gjøre noe og gi noe tilbake til samfunnet og de menneskene vi har I byen vår. Da. Gjennom gatelaget har jeg jo fått materialforvalterjobb på gutter 14. Jeg har fullført skole nå da, på rus og psykiatri på halvannet år, som gjør deg ferdig med 10 år. Gatelaget hjertet av det vi driver med, å snu nedturet til oppturet. I 2020 fikk vi hele 2 av 3 spillere ut I jobb eller utdanning. Å få spille sammen, møte opp, glede fotball, det liksom... Det betyr så mye for folk. Bølgen! Å støtte gatelaget gjør Drammen til et bedre sted å være for alle. Nei, det har jo gjort at jeg har en mer stabil hverdag. Jeg kan ikke gjøre noe med fortiden, men fremtiden kan jeg gjøre masse med. Jeg har noe å se frem til 3 dager I uka. Før var jeg avhengig av rusen. Nå jeg avhengig av Strømsgodset idrettsforening og gatelaget. Ja, da vi så heldige å ha fått med oss trener og leder for gatelaget I Strømsgodset, Lars Petter Eggen. Velkommen til deg.
Takk for det, takk for det. Veldig hyggelig. Ja, veldig hyggelig at du kunne komme. Hvordan er det for deg å jobbe med disse menneskene ukentlig? Det jo en veldig spennende jobb. Du treffer jo forskjellige mennesker, du treffer forskjellige historier. Du kan være med og påvirke dem i en annen retning enn det de har hatt før. Fortiden er fortiden, nå er det fremtiden. Så man jo rett og slett der hver eneste dag for dem. Så de kan ringe, vi spiller fotball. Det jo fantastisk morsomt. Ja, det faktisk fantastisk. Og nå det jo femårsjubileum i år. Hvorfor har gatelaget blitt et sånt viktig prosjekt? Jeg tenker jo det at vi som klubb, at vi som strømskotse kan gjøre noe for befolkningen i Drammen, at vi tar samfunnsansvar, at vi bryr oss om den type mennesker, at vi tør å ta det ansvaret, og at vi bruker vår kompetanse. Da. Det fotballen vi bruker, og det kan vi også bruke med da, tidligere rusmisbrukere. Da. Vi gjør akkurat det samme som vi gjør for eksempel her på A-lag. Vi har spillersamtaler, vi jøgler, vi har det gøy. Da. Det samhold, det ekte, det følsomt. Ja, det deilig. Og du får jo litt den garderobekulturen, ikke sant? Samlen og alt. Og hva tenker du om fotballens kraft, altså når du ser hvilken effekt dette har på disse menneskene? Altså det jo sånn, så lenge du får på deg drakta, vi like, selv om vi ulike som mennesker. Og det som du sier, det samlende. Vi får den garderobekulturen. Vi sammen om noe. Man står ikke alene, og det rett og slett bare dritkult å være en del av det. Ja, det veldig fint å høre. Og så jobber du litt i samfunnsavdelingen i klubben også. Kan du ikke fortelle litt om hva dere holder på med der? Jo, det jo jeg og Rolf, da, en danske venn min, som faktisk rundt i barnehage. Vi kjører blåteamen, vi har med spillerne når det lov. Rollemodellens kraft. Vi ut, barnehage, skoler, idrettslag, bruker vår stemme. Prate om det vi kan best, om det samhold, det kan være det med å være ulike, det kan være fair play. Så vi må bruke de stemmene vi har og de rollemodellene vi har, og bruke drakta vår, bruke varemerket vårt. Ja, det veldig godt sagt, og nå har vi også begynt med dette med bærekraftsatsingen, og som jeg sa tidligere, vi skal ha ett mål før hver kamp, og vi har fått tak i en sånn fantastisk flaske her, og avslutningsvis så skal vi kjøre en liten quiz, og da det dette som premien, rett og slett. Dagens quiz hva blir resultatet mot Tromsø? Du må sende inn i kommentarfeltet før kampstart i morgen, og vi trekker ut en heldig vinner neste uke. Hva tenker du om premien? Ja, den fin. Det jo, vi skal tenke bærekraftig, og det tenker jeg folk også ute kan begynne å tenke også. Det viktig. Den her fantastisk. Jeg har en sånn selv. Bruker den hver dag. Og ditt tips for resultatet i morgen? Ja, det blir 3-0. 3-0, det bare å høre på eggen. Vi trekker ut en heldig vinner. Jeg gjentar spørsmålet. Det hva blir resultatet mot Tromsø i morgen? Du må sende inn i kommentarfeltet før kampstart. Tusen hjertelig takk for at du kom. Andre gjesten i studio Salvesen, hvordan har du vært der? Det jo helt rått å se deg på den siden av bordet. Jeg synes du leverer til de grader. Også at du kan bidra selv om du skadet, det godt å se. Det veldig hyggelig å høre. Da tror jeg rett og slett vi runder av første sendingen. Så tusen takk for denne gang, og så kommer vi tilbake med en ny sending før neste hjemmekamp. Vibe, kjapt før du går. Det en ting vi må snakke litt om. Dette lagbildet. Hva tenker du egentlig om det? Dette lagbildet? Nei, jeg vet, jeg tror jeg kanskje ikke har... Skal vi få det opp her? Det ser ut som du har blitt forminsket. Altså, du sitter ved siden av Mikkel Maigård, og han ser ut som en kjempe ved siden av det. Nei, det er feil. Det har jeg redigert bort. Dette er det offisielle lagbildet for 2021. Men hva skjer med han bak der da? Har han vært med i Farmen? Helt seriøst? Det kan være faktisk. Er det Lasse Lom? Er det Lasse som sitter bak det? Nei, det er et eller annet gærent. Jeg klarer ikke helt å se hva som har skjedd her. Nei, altså alle er jo heldige med noen lagbilder gjennom, så ja, det får gå på den kappa der. Ja. Bedre lykke neste gang. Takk skal du ha, sånn. Har du ikke sett det sammen? Nei, jeg har ikke sett det. Det var Mikkel Maigo der, høyre meg. Det er Mikkel! Hva er det Mikkel? Skuldre er så mye! Ja, det er helt jævlig faktisk. Se på det der! Og så Gustav der! Nei, men det dårlig satt opp på snittet. Det skylder på mer av det. Studio Salmes har satt opp den der. Rigga!